Jag kommer ut, eller? Jeg kommer ut med runsa mine, som sagt. Skal ikke plukke den jævla huden, så får jeg spørre den gjort lukka. Runsa mine er like bra som runsa dine. Ja, hvis du gjør det dårlig nå da, Per, så... Så kommer du til å høre om den titelen som du har satt på deg selv, som Platinum. Jeg vil bare gå og se hva som står på ranken min, da. Ja, men altså, ja, jeg vet jo det da, men... Jeg vet jo det da. Bad plat, liksom. Bad plat. Oh yes, jeg har 60 av det, akkurat nå. Oh yes. 20 i armor, da. Så... 23, for å være helt eksempel. Så det blir bra. And. Var det Nunu? I don't know, jeg er helt litt. Nunu? Hvis du sjekker... Lol Nexus de unranked hele gangen på andre laget. Eneste som 30 er Lux, nærmest. Ellers er faktisk Varus, nærmest også. Ja, det vet du han her. Det er ingen her. Nei. Hvor blir det av, alle? Det farmling. De livet sikkert, for at du, vi sa vi hadde plett. Ja, de bare, fuck it, it's a loss anyway. Så jeg holder opp. Ja, men jeg fikser dette. Ordner seg, der kommer de. Nunu. Hæ? Jeg var helt sikker på at jeg hadde, ass. Men nei da, det hadde jeg ikke, det må ha med. Jeg tåler så mye. Oh, yeah. De har vært og stert redden, de vet du. Ja, jeg ser det. Det er Nunu, vet du, han tar en pain hold. Ja, men han er det i forhold til meg, så. En isbit, så ryker jeg. Men... Æ! Lek det. Se, han spiller hardcore, da. I hele tryhard. Og jeg skriver... Fy faen, du kastet. Ja, det er ikke skade fra hun her. Det er jævlig smått. Det er liksom... Jeg må last hit minionsa på siste vers. Hvis jeg skal få den. Siste vers, så, ja. Velkommen til klubben. Velkommen til klubben. Det er ikke noe synd på deg. Nei. Du, nå var jeg snill mot deg og ga deg til reddekontoen, da, så må du roe. Nei, jeg snakker ikke til deg. Jeg snakker om den der jeg som absolutt skulle dra oss til den der drittserveren her, jeg. Hvem var det? Hvem var det? Det var han Petter. Han Per den mørke. Mørke også? Ikke vær så rasistisk. Stakkars Malmø. Ikke vær så rasistisk. Stakkars Malmø. Oh yeah, I got a minion. Nei, fytti faen! Oh yeah, I got a minion. Oh yeah. Hvor mange minions har du? I got a minion. Retten hele? Retten hele. Nå har jeg treffet Nunu tårnet to ganger, han er low bot. Ja, men vet ikke hva. Bra kill, eller? Tja. Du mener det er noen sjanse for det, så? Ja, må prøve, da. Du sa jo... Du denger du med, det går bra, da. Faen, ass. Æsj. Jeg er veldig kvikk. Nei, jeg sliter med å farme av det. Ja, men jeg har kvikk, altså. Ja. Du blir til minions filler og ikke kan være sitt på grunn av det og alt mulig. Ja, men det må du bare minne bli vant til. Altså, crit, det er... Hvem faen er det som kjører crit på Jacksaget? Du? Tydeligvis du. Hallo. Se, jeg hitter på den store minnen. Første blod. Ser du det? Jeg har quittet meg på 300. Ja, jo mer... Den jævla... Rageen har jo mer kvittet han. Jeg vet det, altså, man. Fortsatt. Trenger ikke kvitt. Han er level 24, han spør det mot her. Dæver 20 vann han nesten nå. Ah. Fy faen, han har 100 wins. Tårnet er outfarmer meg. Beste spot. Jeg har så mye faen. Vi må få ta drager. Oi, jeg ligger... Halvparten av hverandre, altså. Ja, ja. Det kommer seg.
Det gjorde dem. Med dragen. Fuckers. Hvem det de har som jungler? Udder. Og Trynd er missing. Jeg skal ikke ha noe speed ut Trynd, nei. Glem det. Det en pil. Ja. Kom da, Udder. Kom da. Kom da. Speedpil. Du er død hvis du fortsetter her nå. I know. Men ikke jeg, for han angrep ikke meg. Nei, han har nok sjekket at jeg litt sånn low level. Ja, de skulle gange på meg med, da drepte begge to. Nice. Such a shame. Nå det Katarina da, easy fiss. Jeg får se, hun så easy. Ja. Ja? Ja. Så always. Så bare får du lyst til å spille noen plebs, det var ganske easy. Så man nerfa jo litt da, så... Ja, det ikke mye nerf det, altså. Jeg ikke så du kjenner det, liksom. Hva det? Faen, den jævla nunen, altså. Han driver og løper som en annen banan, da. Ja, det gjør jeg. Han prøver å skremme meg. Jeg vet ikke om han driver med, om han har drit av treng, eller hva han driver med. Det helt jævlig å se på. Han skal ikke bli hukka, tror jeg. Det planen hans, da. Det som. Jeg vet ikke helt hva han driver med, faktisk. Han driver og løper og fiser og fjerter så fælt. Jeg så det igjen. Bomma jeg også, altså. Det er død. Ja, det er jo... Sider! Seriously! Feeding! Jeg tror jeg skal feede. Skal jeg bli carry, ja. SS bot igjen. Du skal... Du er en av de som skal carry, du. Nei, ikke den hele Crit Jax. Jo, og Crit Jax er det beste. Ja. Og så får du ikke til det, da. Da, Tom, da. Oi, oi! Nei, flasha ut på grei. Han var drit av, da. Har de Wardbot? Ja. De har akkurat tatt dragen. Jeg har tult. Har du ult, da? Nice, da blir det double kill i bot, nå. Nei, Go. Nei, faen, snøvlet ute, fitteskinn. Du gir ikke deg. Du skulle carry en, og så jeg bare kaste armen på fellene. Faen. Lurte man der, Per? Det kommer. Han har allerede fått to kills. Det en god start på en katt. Det lurte man. Ja, det hjelper på Trynd, da. Nei. Nå slutter, du er kvitt treks. Du bør ta Trynd. Nei, men! Du outfarmer meg, Blitz! Hva faen er det jeg skal ta Trynd, da? Du filler deg meg, jo. Har han mye mer farme med han bare sånn, eller? Nei, han har bare 10 mer, da. Jævla dårlig han her, ass. Ass. Det er egentlig ganske det. Du ser jo hvor fælt jeg hitter på min, så liksom det. Du tar dem på den der jævla støtteritten din, du. Nei, bare sånn, så får du ta... Nei, ja. Unnskyld, det var... Ta hva? Du drepte han. Ta resten. Men jeg trodde ikke jeg hadde så mye dengelicious. Nå bailer jeg. Ja, det skal jeg jo. Hvor blir han? Det er de jævla junglerne. De har tatt Baron shit, de har vision på meg, så jeg kan ikke komme opp. Nei, jeg tror han kommer ned over til dere og hva han så. Ja, jungleren deres har vært i junglen våres. Ja, skiv han her. Hva, det skal han akkurat nå skal få det til hva han vil. Runde her. Fuck. Det ser bra. Har vi ikke tenkt på det? Vi skal ha Per til å carry, ja. Jeg vet. Det er vanskelig å carry mot en fed trunn, da. Ja, jeg får ikke gjort en dritt mot den, jeg bare klitter fittert av meg. Ja, men du klitter tilbake. Nå skal du ha kjøpt mer crit runes. Du har mer, hvorfor bytta du ikke? Skal jeg bytte ut armoren din? Jeg driver og bytte ut. Han hadde crit på... Han hadde ingenting på de blå. Litt crit på de gule. Crit på de store. Og... Ja. Faen, der kom han dikken der, da. Der, ja. Han dikken der, ja. Venta på han ulten av, skjønner du? Oh, lucky fuck, tenk hvis jeg... Jeg ser jo hva det er så jævlig, da klarer du det. Ja, jeg vet det. Jeg fikk da ults i både hu og revet, yes. Hva er det, da? Åja, nå kom og plukket han innen. Nice. Uten å si det. Min! Kan ikke carry en over supporten sterke kill? Litt carry!
please, Gary. Don't worry, guys. I got this shit. Da, nå kommer snart rundt. Nei, men, Kat, driver du ta minions av mine? Jeg sliter allerede. Ja, sånn går det når den jævla toppen driver, den supporten driver selvkillsene mine. Da går det utover meg. Ja, men jeg bare vet det, for det hender seg at jeg trykker på E før jeg puller. Og da vet jeg, for han slår jeg meg en gang, vet du. Da vet jeg at jeg får den hvis, jeg, hvis han low. SS minion. Nei, det ikke det. Nå lurte du han å si igjen. Ikke ødelegg det. Da ødelegger vi landing-facen, og det blir bare til. Ja, men... Minus tar LL, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja, men det kan stikke å handle, da. Kjøpe en påse med... Kjøpe kartong med mjølk og noe brød. Ja. Kan vi gjøre, vet du. Jeg blir med på den, altså. Ja, jeg blir drept av Static 70, tror jeg. Tom, vi hører deg, skjønner du. Du trenger ikke være så oppmerksom sjukt. Jo! Jeg er litt stygg, vet du. Kommer topp. Jo! Jeg kan ikke komme topp. Men Blitz... Hva faen er? Du har klart å bli egentlig jævlig eid, det er rett og slett det du blir. Ja, det ble dult. Ja. Man brukte den nå. Men fuck it. Det er rart så Katarina kommer der. Det er jævlig. Flash og greier. Nice. Oi, nice, de har dragen, ja. Ja, du slakta min ven. Jeg kommer. Super anelse. Jeg gjorde faktisk mye deng, da. Jeg så det. Jeg tenkte jeg skulle komme og redde deg. Denne junglen er det ikke noe hjelp i. Nei, nå tar det mid, nå. Må jeg gå og defende her, da, med det jeg eier og har er ingenting. Ja, jeg kan komme, ja. Jeg får ikke gjort toppkulen, så altså. Ja, ok, du henter alle, ja. Det er greit, det. Det er jeg som gjorde all damage'en der, så det her. Good job. Jeg dro litt på den. Good job. Jeg kan ha ult, da. Jeg var supportet der. Supportet runspeeden min. Så, når jeg står og ult, da. Ja. Good shit. Pass på Udyr kommer her. I know. Vi tar Udyr. Jeg er fedd. Jeg er fedd på supports. Jeg tror kanskje Sylvana var jo men hun har bare ett item enda. Hun har bare gått rundt og koket ståpe eller hva faen hun driver med. Helt mongolien. Som går med mat for det skjønt. Nå skal vi ha kill vi nå. Hei, ja! Nei, det skal vi ikke. Koket ståpe. Det unikt. Ikke bare... Nei, var jeg ikke borte inn engang, så der ja. Ikke noe assist engang. Seriøs? Ja. Har du ult, eller? Nei, jeg har ikke det enda. Han beit. Katarina møter deg der nå, det går han med devmann. Han er slakt. Du gikk du der? Og han gikk der. Der. Nei, han er ferdig. Jundari. She got feeded. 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 Ja. Nå skal jeg bare fordi jeg kan, nå skal jeg ødelegge denne dumme jungleren. I got it. Thank you. Adesen trenger farm, må du si da, hvis du sier noe. Adesen min trenger farm. Han står jo så lurt til han der da. Ja, men jeg vet ikke om jeg greier å gjøre nok på den uansett. Eller du ja. Gjør nok, men... Ja. Nei, vi bailer. Mid. Jeg tror jeg tar den, ja. Lett. Ja, Udyr kommer. Ah ja, mid lane, ja. Ja. Da på tårnet sitt. Ja, det for da må du jo dra på dokkerslinjen hele tiden. For dere ikke klarer å dra på selv. Selvlig. Jeg har ett kill, ja. Som jeg tok selv. Ja, jeg har fire assist. Jeg kommer ut i råd. Han kommer. Ja, nå kommer Stun tilbake hit, da. Yay! Han beiler, han gasa. Jeg må dra på ham. Kill him. Bullet, fucker! Du faen så dengen jeg hadde der, eller? Lett, liksom. Oi, luksult, da. Hvor var hun? Hvor var hun, da? Uten å oppi der, liksom. Mid, større prompter mid. Go! Så, og så gjorde jeg det der også. De er inne i busken her, vet du? Ja, jeg vet. Bare gå, dere. Nei! Jeg flatter ikke han under. Jeg bare sendte inn en random. Jeg skulle egentlig vise deg hvor han var, og så var det så jævla lov. Det har lukt her. Det har lukt her. The random is real. Trynd kommer. Hvordan er den lille busken? Jeg skjønner det nå, så det er bra.
Du er det kuleste warda in town, da. Wards er på sin. På summoneren her, på sin. Som bruker den her. Det er så jævlig kult. Ja, ja, ja. Skills, man! Skills, det var fint. Ja, det var skills. Jeg skulle egentlig bare vise katta hvor han var, ja, så der var han. Mitt. Ja, ja. Der har vi. Å ja, da tar vi hun også. De skal ha botten vår. Skal du se noe artig, eller? Nei, jeg vil ikke se du hopper på. Jeg har lyst til å hente deg, for da får jeg hvertfall assist for å drepe deg. I need help. Oh shit, I really need help. Det er tre. Der så kommer devers i vannet, vet du. Nå er det ferdig. Nå er det litt sånn med lagt seg på sand. Og nå kommer Trynd i midd. Ja, kom da, for faen! Du tør ikke. Helvete. Hvor er dyret? Faen, hvor mye dritt jeg sa. Hæ? Dyret is taking me. Fucking udyr. Det er udyr. The udyr is trying to kill the others. Se, kommer han tilbake. Har du beilet fra meg? Takk for hjelpa. Hæ? Fy faen, hæ? Kompis, liksom. Ja, det hadde kult nok, da. Det var liksom sånn, ja. Udyr. Ja, han skal fucke med meg. Den fuckeren. Fucka jævel. Fucka jævel. Der, ja. Han her? Nei, han beilet rundt. Kuk. Jeg får ikke tak i det. Katarina har det bare 12 gills. Seid, liksom. Han var det. Faen dårlig ut. Come on! We can catch him! Jeg ghostet etter. Jeg har nesten devet like mye som du har kills, jo. Nå får de det her. Ja. Ta den der dragen nå, da. Ja, ta dragen. Ja, jeg kan starte på den, men jeg kan ikke love så mye damage heller. Kommer seg. Jeg har snart noen bra items og greier. Nei, jeg kommer Varus og Morogjengen. Og katta bare... egentlig står klar til å jumpe den som kommer. Oh yeah! It's going down! No! Den Nuno spiste den opp. Fucka jævel! Nuno spiste den opp. Tom? Tom? Nei. Du må slutte å dø. Du har dødd like mye som jeg siste snart. Var nesten, da. Jeg... Var nesten, da. Var nesten, da. Oh, yeah. Nå, da. Skal jeg ta dem. Oi, hun er solgt. Hun er så ibrukelig. Unnskyld, akkurat i vannet. Jeg vil ikke røre Trønd en gang jeg sa. Nei, han er legendary han også, men ikke det? Nei, katta er det. Unnskyld. Ja. Han driver og skal spille litt pushe der, han. Jeg tar den, ja. Jeg kommer og tar den. Ja, jeg gjør det. Jeg har... nå har jeg så mye armor. Nå går den igjen. Ser du? Hva sa jeg? Jeg kritter den. Rett i bakken. Fikk jeg en faen av det. Stygt, vet du. Min! Hva sa jeg kritter den? Nei, jeg trenger treninger til. Jeg må finne til å drape. Jeg trenger å få instant probodons. Det blir kos. Å! Du har tatt topp turden. Skjønner ikke hva du sier til det. Jeg traff en random igjen. Inn i fusken. Så jævlig bra. Killing spirit. Oh yeah. Nå har jeg redd buffa. Nå mister vi bot da. Dritt vil jeg i. Dritt vil jeg i det? Why? Ja. Dennis? Why?
kanskje sånn jeg skal gjøre. Hva faen, jeg bare bommer her nå, det helt lattelig. Hei, jeg ser på den skyvanen, den driver fælt. Jeg bare på og rundt etter folket, og takk. Nå jeg dobbelt attack power, nå jeg dobbelt ability power, for det hadde jeg stått nå topp. Skal du ha brush push? Skal du ha brush? Ja. Det ville jeg ha bombe, egentlig. Det går bra, det. Jeg carrier dette. Jeg carrier katt. Ja, du carrier mot den redden der, du. Mot den trinden som berker meg? Neida. Må si SS, Tom. SS. SS på hva, da? Trinden din. Sier ikke SS på trinden din, vet du. Nei. Tanken min. Nå har du skjøtt den på katten, vet du. Sweet Pokio. Ja, trinden er kritter. Ja, han kritter det. Nei, ikke plukk han. Jeg råkker ikke å bruke... Han var fedd, han der. Han, ja. Det Tom. Han på ordentlig. Han var... Han fedd. Jeg fikk noen. Han fikk alle shutdowns av nå. Nice. Han blir sikkert morsom å ha med å gjøre på slutten. Ja. Tom. Kusine L. Første killen på meg 16-1. Jeg heter Per. Jeg kjører Katarina med. Hvis du ser deathen min pluss assista mine da, så det samme som killsa dine. Altså, jeg har jo... Jeg har jo da... Egentlig main Victor, da. Jeg egentlig main blitzcrank, men jeg har aldri bommet så fælt som jeg har gjort nå. Jeg bare bommer og syrger og kødder så jævlig at jeg blir helt flau. Vi gjør noe med den trynden, ja. Men hva? Slå den ihjel. Jeg vil ikke bort den. Jeg kritter den rett ned hvis den kommer, men... Den kommer her nå, han, ja. Jeg mistet halve håpen. Hei! Creeps, da. Creeps. Fucking niggs, ass. Vi skal ha den dragen vi, da. Oh shit, they are coming for me. De bak her, dem. Ja. Vind da nå. Han er ult. Oi! Ok. Faen, altså. Jeg ser bomber. Jeg bare bomber. Nå fikk du skjøtt. Nå må du begynne å funke det. Sånn, nå fikk du skjøtt den på ham og greier. Er det mulig? Kom igjen, Kat! Åh, stønner og kødder og... Åh, luksult og... Du død. Åh... Ja, fikk han. Åh, seriøst, liksom. What's up, mother truckers? Nå begynner Jackson. Jo, det med. Da kommer du, ja. Ja. Ja, vi trenger det. Åh, jeg så. Ja, men nå... Vi hører det. Nå bør det bli feil her. Nå bør ikke vi carry eller enda. Nei, nå må du bare slutte. Ja. Nå begynner jeg faktisk å gjøre noe for meg selv, og det ikke helt bra. Nei, nå gjør du det også. Du setter deg fast i min innskyld. Ikke miss de buffsa, i hvert fall så mister jeg til noen som er lowa, så jeg kan ta de tilbake. De har vært overalt, de var... Først udyrsinne, og så drepte jeg han. Ok, her er du den. Hadde jeg... Hadde etter... Ta han da, han ligger der. Hva da? Buffsa. Nei, det er greit. Det er den. Du kan ikke backe med de nå, vet du. Da forsvinner de før noen får drept deg, så jeg får ta tilbake offen. Kjøtt på meg, ja! Du, så plakker du, da. Da kjemper du. Hæ? Det var han ikke. Det går etter han, han har brukt ulten. Han har brukt den, ja. Ja. Sier det, da. Shyvana, ja. Han driver av strykene. I helvete. Ja, han er borte for lengst. Hva faen stakk han henne? Nei. Åh, han fikk skjoldet til Lux, kødder du? Ja, det overlevde. Tror du jeg har lyst til ulte nå, Tom? Jeg vet du hadde veldig lyst. Akkurat ikke gjorde det. Du hadde mistet det meste. Ja. Det den trynden, det han som har tatt meg tre ganger nå. Jævla kukken. Ikke skyld på trynd. Jo, du feedet. Du så jo krittet han rett ned første gangen.
Utan att du stod föran då. Trinda mindre. Trinda mindre. Kommer det en lux ner ut där? Då tar vi att ta Per. Ja, jag ska må ut stuffen med. Få en Trinda. Ja, de har hämtat. Fick de dragen igenom någon? Ja, när dere chasade Trinda. De var bara fyra då. Har du fyra drager? Mm-hmm. No problemos. Gratis. Trinda minner blir lite fedda nå. Nei. Sparte den til deg, Per. Ja, takk. Du rekker ikke å få den. Skal vi på smid? Ja. Warsfight eller noe. Wow, han tok hele 40 damage på den der. Hvor kommer det en blitz og plukker hun der, da? Hopp, hopp, faen! Hjelp! Åh, oi! Åh, shit, ja. Hvor er Trinda, ja. Ja. Ikke hvis du går på her. Nei, jeg prøver så godt jeg kan ikke gjøre det. Glad du har skjøtt deg en til Varus. Du tror du ikke skal gå på der? Ja, jeg måtte bare få den under i hvert fall. Aced. Nei, vi har ikke aced, vi har en sånn jævla... 80 jungler, ja. Du driver og loker, det var verdt. Ja, vi gjør det. Det er helt vanvittig hvor mye den loker. Ja, ja. Ja, ja. Nei, nei, det er ikke bra det hele tatt. Nei, det er... Nå kommer du inn her, og så da. Kommer du inn der, ja, ja. Det er bra. Nei, ja. Greier seg. Og så gikk hun inn igjen i den lux-greia. Ja, nice. Han ble god ut der, altså. Mister vi bot, og så mister vi mid, altså. Nice. Må ikke bare få lokket han trinn, da. Han er ikke så spennende, tror jeg. Han er bot. Ja. Det driver. Ja. Han kommer, tror du Trinda kommer bak deg? Her er Jax. Ja, det skal forløse å komme. Ok. Når så møter han meg inni her, så bare er jeg død. Jeg synes at Trinda kan være sendt mot meg, for nå følte han akkurat direkte til dere. Hæ? Og du følte han til oss i sted? Ja. Ja, det var ikke snilt her. Kommer de fra topp? Ja, vi tar det tårnet, så er det Bale. Bale. Bale! Det er mindre kommer der, ja. Aaaaah! Jeg rekker jo ikke å gjøre en dritt! Å fy faen! Han sløs med tog! Ja, du ser... Det dekker jeg fra, ja. Ja, bare Bale fra... Nei, jeg tror jeg går eksklusiv. Bare Bale fra level 6-en deres, der er det greit. Oi, nå er katta så oppå. Hardt. Ja, fett, jeg fikk akkurat ikke flasha. Ja, nå blir heller katta enn meg, så er jeg fornøyd. Jeg prøvde å gi jo speed, ja, men det... Du har jo speed selv da, men... Nei... Ja! Jax, Jax, what are you doing? Up there. What are you doing up there? Jeg kan ikke gjøre en dritt mot noen igjen da. Så faen, Trinda, det gjør jeg. Nei, jeg renger ikke på det. Trinda bare ser på meg, så er jeg død. Stort sett. Ja. Det gjør jo ikke noe stunts whatsoever da. Nope. Utenom Blitz Crank. Hovedoppgaven av Blitz burde egentlig være... Andrygne Varus er der oppe. Nei, jeg prøver å... Jeg sparer jo eksosen til Trinn, da. Ja, for tenk på å prøve å få hukka. Ja, Udyr kan jeg bare glemme, for han har fått seg Banshees. De kjører jo... To av de kjører stygge gems. Ja, Katarina er Trinn. Katarina. Nei, jeg tenkte mer på Udyr og Trinn. På dem sitt lag. Ja, Katarina også er jo en stygg champ, sånn sett. Skal vi prøve å drage den nå, da, om 30 sekunder, så vi ikke får den femte også? Kanskje. Kan være lurt. De har tatt Baron. De har faen tatt Baron. Ja. Kødder du, eller? Opp. Bare backer. Tror ikke vi får noe drage her. Da ser vi i risiko. Nei.
De vet kom, nok kom fort, kom fort, kom fort. Ja, ja, det det. De vet nok den spawner dem også, skjønner du? Ja, det tar han fort. Bare kom inntil her, ja. Kom inntil. Nei. Ja, jeg kommer. Hopp med. Jeg har Shyvana med, da. Dragen vår. Shyvana, skal du hjelpe hun? Just det. Ja, pretty much. Du brøt han, eller? Nei, dere to. Jeg vet ikke om dere mener dere får til det. Nei. Nei. Glem det, ass. Da er min tulten, ass. Jupp. Men han brukte tulten, altså. Han brukte tulten. Nå er det mul. Mm. Ja, han brukte tulten. You're so dead, man. Det var ikke noe til å gjøre, men da fikk jeg i hvert fall lowen litt. De får det tårnet her, jeg kan ikke gjøre en dritt her, ja. Ja. Han trenger bare å se på den, vet du sånn. Gud faen, og de tåler det. Nå er du der også. Jeg got them. Nei, det fortsatt den bjenn igjen, ja. Bjenn, ja. Så er vi tilbake på den der dumme jungleren, da, som aldri fungerer. Bjennen. Pass på hudet bort. Ja, ja, hun må gå dit da, den stygge Shyvanaen. Jeg er for low, jeg må backe først. Oh my god! Hva faen, ass? Jeg er så loka. Har du damage da, det skal gå? Ja. Hun har begynt å komme seg sånn damage-messig. Men jeg går topp. Du er litt loka. Litt loka. Hvem er loka? Jungleren? Ja. Du er ikke online i hele tatt, du da. Ja, tute. Jeg er jo helt blåst i pipa, og jeg er helt syk i trynet. Uff. Treng 20 gull. Takk, Bjørn. Trend? Jep, de skal ha inn i dem da. Ja, jeg kommer. De skal så jævlig, ja, jeg kan ikke stoppe. Kan vi stoppe? Ja. Jeg skal ikke gå inn dit, for å si det sånn. Men for dere er det fest. Jep. Og ikke en fest jeg vil være med på. Faktisk. Å, der kommer han. Kuken. Han er ult, tenker jeg. Ja. Jeg var så ferdig der. Å, få tak i han. Shit. Ja. Det er jo så annerledes med noe, da. Ja, Shyvana, Loka. Loka? The fuck? Jeg kan ikke defende dette alene. Jo, jo. Tror jeg? Viser. Tjukka! Og så går hun tilbake! Hun går hele veien! Faen! What the fuck, gud, det er litt flasje, du. Du gikk hele veien tilbake. Flasha du, eller? Flasha du etter det, liksom? Du har ikke hørt om... Først med. Du har ikke hørt om recall. Ja, vi har tapt uansett vi nå også. Jupp. Ja. Trinn kan bare løpe inn og poppe utenpå. Så lenge jeg ikke går inn først, så går det fint. For du skal klare å få den trinnen til å poppe ulten, sant? Ja, nå har jeg ikke så sted nå. Jo, men han kan poppe ult på Nexusen. Spørs hvor smart han er, da. Hæ? Spørs hvor smart han er, da. Ja, man finner... Jeg tror ikke finner. Han har ult da, han går på oss. Jo, nå dreier han seg ut, da. Han er egen veit, da. Han er egen veit, da. Skal gjøre det jeg er god for deg, da. Ta noen tårn. Oi, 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 oi. Ja, det var bait. Bare... Nå står basen. Finish, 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 ta basen. Gunn under igjen.
Hadde sekk på de andre. På tårn, på tårn, på tårn. Hva, hun må tenke. Ja, det var vi som ble tenkt. 10 sekund. Nei, greier ikke. De har superminuset. Fuck ass. Det rekker ikke. Trynn deg på. Trynn deg på. Fuck Bale. Han kommer ganske fort. I'm out of here, niggas. We are being chased. Hey, jeg hopp fra det sen. Take that! Skal jeg ta og joine? Åh, shit, han kommer etter meg! Åh, jævlig! Løvninger! Han har vel stengt at det er gult med han, da? Nei. Han fikk takt meg, den kukken. Nå har vi ikke tårn, altså. Hva er det her? Nå gjelder det å være flest. The barber. Nå gjelder det å sitte på han. Ta han før han får hurt igjen, da. Hæ? Han har den. Kødder du? Ja, ja, men han feilet, da. Han er død. Nice. Nice! Good job! Good job! Nå går vi til basen. Bare bare stå udyr. Vi vil ha en av oss som greier igjen. Ja, jeg er igjen, men jeg tror ikke jeg greier å stoppe udyr. Der ja, der ja. Hei, går det til dragen? Ja, Shyvannan er... helt på jord, ass. Altså, jeg kan ikke ta Nunu turret og denne jævla Nexusen alene, altså. 20 sekunder, kjapp, dere. Hun gikk til dragen. Drit i Nunu, gå på turret. Tank turret, litt. Litt tank turret. Ja, ja. Jo, men... ja, ok. Jax, go, go, go. Go, go! Hit that shit! Nei, du greier ikke. Du greier ikke, den Nexus kan ha fått oppe. Har vi fått med den dumme Elisen, så? Ja, hun begynte å... hun tok dragon, hun. Ja, jeg måtte backe, jeg hadde dem opp igjen. Alle sammen. Ok, da backer vi. Det må jeg jo. Det var def. Fett, da. Fy faen, den Shyvannan. Du så det, du gikk og tok dragon. Faen, skal vi med dragon nå? Faen, 15 damage to towers and buildings. Ja, det er greit nok det, men... hva faen, liksom? Det er fart. Det er helt blåst i... Nei, jeg trenger... ja, de går til Baron. Ja. Men spørsmålet er om vi kan gjøre noe med det. Frister jeg sier ja, men... jeg kan gå og sjekke. Inhibben var jo seg opp igjen. Nå de er det ikke... de har Baron buff, de har Baron buff. Ja. De har tatt. De måtte safe'en, vet du. Jævla fitter. Det er dårlig. Nei, sier du det? Nei, nå har de partiet. Ja, nå er dere solgt. We are too far away. Han har brukt ult, han har brukt ult. Han har Guardian Angel. Fuck, ja. Ta nu, ta nu, ta han! Nice, ta han! Kom igjen, Quadra! Give me my Quadra! I want it! Gud! Ja, det er det. For et game! Quadra game! Det er en veldig spesiell game dette her. Jeg tror det er mye Smurfs han er på. Få si til dem, you got Quadra, det var jeg 6, level 6. Meanwhile, in our jungle, sier han. Haha, Udyr. Ja, Udyr er like loka som Shyvannan, skjønner du? De driver og loker, altså, de begge to. Men jeg har ikke tenkt å gå opp der alene, tror jeg. Selv om jeg har litt lyst. Nei. Fuck it. Vi gjort noe der oppe alene. Men nå har de jo ikke Baron, da. Eller... ja, Udyr med Baron, da. Ja, faen, det stemmer. Vi tok det med Baron. Ja, fy faen, ass. Det er sprøtt, gutter! Det er sprøtt. Så pentaen min var bare i skogen? Ja. Det er greit. Du burde egentlig prøve å få... eller hadde Udyr vært der, så tror jeg ikke det hadde gått med... Kom, ta oss og ha i det i bursen, jeg tror. Det er en person som skal beskytte basen, da.
Vi har hållit in det på gruppen. Och hur där är där? Hur är som ner? Hur är så där? Att jag blir helt fast. Stäng av på, stäng av på. Han ska catch them off guard. Nej, ja, hvis vi går på noe, så tror jeg ferdig. Ja, ser litt sånn ut. Ja, ikke... Kjør på! Ja, det var kult der, da. Ikke kult. Nice. Udyra. Finish. Ta in det biten, og så tenker vi turret, og så finner vi. Ja, jeg tenker det. Skal jeg gå igjennom der, ja? Skal vi skrive GG Easy? Ja. tenk. Jeg skal skrive GG Easy, level 6, gotcha. En fortsetning, can 2 hin 4v5. Har de sett Shyvanaen, eller? De sier at det er 4v5 på grunn av Udyr. Hahaha. Så Shyvanaen har ikke bott en gang, jeg. Ikke en nå på slutten av Dava. Første gangen. Det var så jævlig bra at ult og sånn trunnet klarte ikke å rakke ikke ult en gang frem. Nei, jeg så det. Det var jævlig bra. Nice. The damage is real. Damage. Stygg ut her. Oi, faen. Hei, kan du drite i? Nei, jeg skulle gi meg et rett. Ja, faen, jeg skulle egentlig også. Ja, fuck it. Fuck that shit, jo. Ja. Good games, lads. Good games. At vi vant den der, det... Det var good shit, ass. Yeah, carry den der, ass.